Hjertelig velkommen til kurs i Adobe Audition CC 2017 komplett. Mitt navn er Espen Faugstad. I dette kurset skal jeg lære deg å bruke lydredigeringsprogrammet Adobe Audition. Jeg starter kurset med å forklare hvordan Adobe Audition er organisert, og forskjell på frekvens, amplitude, sample rate og bit depth. Deretter skal jeg lære deg å jobbe med en lydfil i Waveform Editor. Der vil du blant annet lære å lage en perfekt lydfil. Videre skal jeg lære deg å jobbe med flere lydfiler i Multitrack Editor. Der vil du blant annet lære å lage en perfekt lydmix. Og avslutningsvis skal jeg forklare deg hvordan du eksporterer et prosjekt fra Premiere Pro eller Final Cut Pro og jobber med lyden i Adobe Audition. Og vi har mye vi skal dekke, og jeg gleder meg til å sette i gang. Og hvis du er klar, så ses vi i neste video.